Ja, det er veldig viktig for Røros Jeger og Fisk, da. Som lokal forening så er vi jo veldig opptatt av å ivareta våre medlemmer sine interesser og muligheter til å utøve jakt, da. Det er viktig for oss at innbygdsboende behandles på samme måte når det gjelder rettighetene til småviltjakt. Og at ikke det skal gå på bekostning da av utenbygdsjegere. Nå er det jo en spesiell situasjon på Røros da, med denne Rørosloven. Røros-innbyggerne har jo da litt særegne rettigheter knytta til småviltjakt og fiske på statens grunn da, i Røros kommune. Og det betyr at de har jaktrett og fiskerett, da. Nå er jo Statskog den ene parten oppi det her, og så har du Fjellstyra. Er det godt samarbeidsklima her nå? Ja, vi opplever at nå har vi et veldig godt samarbeid her på Røros. Og veldig godt å få avklart de to neste årene framover. At det ikke er noen endringer for innbyggsboende. Og vil oppfordre Vi skal jobbe godt med å få på plass gode rutiner knytta til det nye digitale jaktkortet. Med aktivering til jaktfelt og fortløpende rapportering. Og det er kjempeviktig at vi innbyggsjegere blir flinke til å benytte det systemet. Sånn at ikke jakttrykket og jaktuttaket til innbyggs underestimeres, da. Det vil være svært uheldig når vi skal få på plass nye løsninger i tida framover. Nå skal jo også jakta digitaliseres på en måte, kanskje ikke sjølve skytinga. Men det blir mye databasert nå når folk både skal registrere seg og kjøpe jaktkort. Fortell. Jeg tror jo ganske mange har blitt digitalisert. Det meste har jo blitt det. Når det gjelder jaktkort og det digitale jaktkortet, så vil vi på Røros her da etablere en lokal supportgruppe. Det vil vi ha på plass før jakta i høst. Sånn at hvis det er jegere oppå her som strever med digitale løsninger og kommer i gang med bruken av det, så vil vi kunne være behjelpelig med det, da. Både med veiledning, og både selvsagt over telefon osv., men òg fysisk hjelpe, da, hvis det er i tilfeller der det er behov for det. Hva er det praktisk som løses digitalt nå? Ja, det er kjøp av jaktkort via iNatur. Og så er det aktivering av jaktfelt. Det vil si at du går inn på telefonen og registrerer der du har tenkt å jakte. Og så er det en fortløpende digital rapportering da, av feltvilt. Vil du da kunne se om det går andre jegere på samme område eller nær deg? Ja, det vil du ha oversikt over. Nå er det jo ingen begrensninger i det for innbygdsboende, men du vil allikevel kunne se hvor mange andre jegere som har aktivert jaktkortet i det området du har tenkt å jakte, da.